Hisson, hoppsan, alle gutta og vita gutta. Nei, faen, jeg vet også. Det med da. Ok, en gang til. Nei, men hisson og hoppsan her. Johan her, og, eller Johans når vi kommer for det. I dag har jeg en litt spesiell video på agendaen. Jeg har med meg nemlig en trøndersk medpart. Og nå lurer jeg på om du har lyst til å introdusere deg selv. Jo, nei, det er meg, Marvir. Jeg regner med de fleste kjenner til meg. Så ydmyk og fin, så har jeg med meg fått med meg Markus, eller Marvir, eller Marvler, eller Ivermar, som noen kan for. Jeg personlig så går for Ivermar. Utenom det nå, så er det slik at, som du sikkert ser både i tømmer og titel, så er det en lagbyggerduell som ble veldig godt mottatt på forrige video. Så her er det en tidligere lagbyggerduell jeg hadde med Martin Playmaker. Da kjørte vi en med en golo kanté, så om du enda ikke har fått ut den, så er det bare å se etter videoen. Men nå gidder jeg å snakke med Trønders, Markus. Tusen hjertelig takk for at du kan være med og spille en lagbyggerduell med meg. Det sitter jeg stort pris på. Jo, nei, null problem her. Jeg egentlig gleder meg til. Det som er greiene er at vi har laget et lite reglementskart på osten vi skal utføre her. Så her kommer et bilde. Enkelt og greit så er det slik at både Markus og jeg, vi har valgt oss ut en kaptein som er en ikon. Så det er hovedspilleren både Markus og jeg skal bygge laget rundt. Deretter så er det slik at vi har et wildcard som vil si at vi kan velge en ekstra legende på vårt lag. Men det er kun en ekstra. Så totalt så har vi muligheten til å ha to legender inkludert kapteinene våre. Deretter så har vi en regel som gjør at utfordringspotensialet kan bli veldig, veldig spennende. For det er slik at vi kun har muligheten til å kjøre maks 4 nasjoner på vårt lag. Så det vil tilsi at jeg kan kun for eksempel ha 4 nasjoner, inkludert legenden min, med hans nasjon i mitt lag. Samme Markus. Så Markus, er du klar du eller? Ja, så klar som jeg får blitt. Så Markus. Begge parter her nå vet du ikke hvilken ikon eller kaptein vi har valgt oss ut. Jeg tenker at jeg har veldig lyst til å høre på hvem du har valgt ut som du skal bygge laget ut. Jeg har valgt franskmannen selv, Thierry Henry. Den er dristig, ass. Den er dristig. Du spiller hardt, ass, for du vet jo at om du for eksempel taper, da må vi quitselle. Ja, og Henry er liksom en av ikonene jeg bare har en av. Jeg har ganske mange som jeg har liksom duplikert av, men andre har jeg bare en av, så... Det her liker jeg. Jeg syner også med en spiss, men jeg er ikke like Trebillet som Markus. Jeg kjører El Matador, nemlig Luis Hernandez. Personlig så er han toppskåreren i min klubb, og han har levert 28 målpoeng på totalt 14 kamper, så for meg er han svært nødvendig i mitt lag. For min egen del, like om det ikke er Thierry Henry-klasse, så er det likevel veldig mye verdi for min egen del. Ja, absolutt. Ja. Så uansett om du enda ikke vet hva lagbyggerduell går ut på, så skal både Markus og jeg gjette for eksempel hvilken formasjon hverandre bruker, og hvilke spillere vi har bygd laget rundt. Tilfellet her, Thierry Henry og Luis Hernandez. Så veldig enkelt og simpelt, så det som også skjer er om den som taper kampen, han må discarde sin kaptein. Så det er litt intriger her nå, så jeg regner med at det skal bli en fartsfylt episode nå, så vet du, Markus, nå er jeg i hvert fall klar. Er du klar? Ja, nei, jeg er klar. Glimrende, da setter vi i gang. Da er Markus her klare. Markus, som gjest så skal du så klart få lov til å begynne. Hvilken formasjon tror du undertegnet har begynt med? Ok, så jeg har skrevet opp på blokka mi. Jeg tror Johan kjører formasjonen, som jeg holder opp her, 4-3-2-1. 4-3-2-1? Mhm. Ok, jeg har gått for 4-3-1-2. Ja, det var liksom, det sto mellom dem to da. Men det er greit. Åh, vet du hva, jeg fikk så hjerte, nesten et halvt sekund hjertestopp der når du begynte med 4-3, og så tenkte jeg nei, nei, nei. Og så bare måtte jeg gjenta hva du sa der. Så greit, for min egen del så er det her ekstremt viktig, for jeg hater å spille med 5 bak eller 3 bak, så... Ok, en god start for min egen del nå. Så Markus, ja. Jeg sa til deg innledningsvis før vi begynte å spille inn at jeg var sikker på 2 formasjoner du lå godt for. Uten at jeg viser noen lappen min, så tror jeg du enten har valgt 4-1-2-1-2 variasjon 2, eller 4-2-3-1 med SOM-er. Det er den to jeg trodde du sto mellom. Men nå viser lappen min, og jeg tror du har gått for den første nevnte, altså 4-1-2-1-2 variasjon 2. Det er den du har valgt. Det er den jeg har valgt. Ja, da vil jeg si at du har fullstendig skivebom. Nei. Jo, jeg har valgt
4, 2, 3, 1, smal. 4, 2, 3, 1, smal. Nei, ok, ok. Så du kjører en spiss på topp. Ok, skjønner, skjønner, skjønner. Så du bruker lager litt rundt det. Ok. Men den er grei, den er grei. Da får begge to få beholde formasjonene sine. Det er jo, gjør det egentlig enda mer spennende. Men nå er jo det slik at både Markus og jeg skal ta oss en liten runde med å dvele over hvilke spillere hverandre har valgt her. Så nå, Markus, nå er det to formasjoner du skal gjette hvilke spillere jeg har valgt ut. Det er ene spissen min, og den andre SOM-en min. Hva har du valgt ut der? Ok, for nå har du suttet opp spillerne dine i laget, så jeg skal bare holde opp blokka mi. Ok. Spillerne jeg har valgt, det kan være hva som helst, jeg har ikke peiling, men jeg har valgt Rashford og Sterling. Helt greit, helt greit. Markus, det er totalt skivebom. Jeg har valgt ut to tyskere. Jeg valgte ut Timo Werner som spiss, og Mesut Özil som SOM. Ok, ok. Yes, monsieur. Så jeg starter andre kvota mi med nasjonen Tyskland. Så nå har jeg Mexico som en nasjon, og Tyskland som en annen nasjon. Ok, Markus. Så nå var det slik at du klarte ikke å gjette riktig på spissen min og SOM-en min. Men jeg har skrevet ned tre navn her nå, på de tre SOM-plassene som er aktuelle for deg. Så jeg viser dem til kamera akkurat nå, så kan du vær så god få lov til å fortelle. Ok, så på den... vi kan for så vidt starte på den venstre cammen min. Så har jeg planer om å sette inn en Dybala. På den midtre cammen min så kjører jeg på med wildcardet mitt, som er da Diego Maradona. Og på den høyre cammen min så kjører jeg på med da Nabil Fekir. Så det er mine tre cammer. Fy faen. Ok. Så du har brukt ut noen wildcardet, Diego Maradona, ja. Paulo Dybala og Nabil Fekir. To, ok, så du kjører to nasjoner etter nå. Frankrike og Argentina. Det stemmer. Skjønner, skjønner, skjønner. Ja, men ok. Enda ikke truffet noen blinker enda for begge av oss. Så nå er det slik i neste runde så skal Markus bestemme hvilke tre... SM-er jeg har, og så skal jeg gjette hvilke to STM-er Markus har, så vi kommer tilbake og får strakser. Ok, Markus, da er vi nå i den fasen at enda har ingen av oss fått noe treff på hvilke utvalgte spillere vi har valgt. Yep. Men nå er jeg styggredd for at du eventuelt kan få noen riktige, og jeg har en god magefølelse på at eventuelt jeg kan få noen riktige her. Men uansett, som gjest så starter du. Hvilke tre SM-er tror du jeg har valgt? Jeg holder dem opp her nå. Så okay. Får du bare fortelle meg hvem du har tatt. Den er god. Fra venstre så kjører jeg Ilkay Gundogan. Deretter, som den sittende midtbanespilleren, så kjører jeg William Carvalho. Og til slutt så kjører jeg wildcardet mitt. Da kjører jeg nytt icon, og jeg kjører Lothar Matthäus. Det var litt synd. Hva? Nei, det var synd for min del. Åh, herregud! Åh! Ok, hvem skrev du? Jeg skrev... kan vi stå opp igjen, for så vidt. Men jeg skrev Koke, Goretzka og Vieira. Åh, du er nære på Goretzka! Åh, daven, der var du nære, ass. Det var jo inne på noe, jeg. Ja, nei... jeg var så usikker på hvordan gode spillere eventuelt du hadde i klubben. Jeg var jo ikke klar over at du hadde faktisk Matthäus, så... ja, nei. Jeg er ekstremt fornøyd med at jeg har fått beholde han. For han er jo nesten bindeleddet nesten på midten her. Det er jo klinkende klart. Men ok. Ok, jeg kom meg ut derfra. Og nå har Markus fått vite av en ny formasjon også. Portugal er neste nasjon jeg kjører på med. Så enkelt og greit er det. Men nå er det to SM-er dine, Markus. Nå henger jeg plappen min her. Ja. Ok. Så, det er jo to defensive midtbaner du har skrevet opp nå. Korrekt. Ja. Skal vi se. Den er... det som er at jeg har nesten ikke bestemt meg innan noe heller, men... jo, nei. På den venstre sentrale defensive midten, så kjører jeg da Fabinho. Mens jeg da på min høyre...
Jeg føler at du har tatt noen av dere her. Men jeg velger da å kjøre... Skal vi se her da. Jeg kjører... Vent, hvor var det nå? Der er den. Jeg kjører Kondogbia. På den høyre sentrale defensive midten. Ok. Den er god. Jeg kan vel begynne med å si at jeg har truffet på to nasjoner. Men jeg har truffet på to feil spillere på de nasjonene. Okay. Jeg valgte ut Casemiro, men jeg tenkte på også Fernandinho. Ikke Fabinho i det hele tatt. Jeg tror det står mellom dem to. Men greit, der tok du og lurte meg. Fabinho valgte du, og han er en jævla god spiller. Ja. På høyre så tok jeg... Jeg trodde du skulle være stygg mot meg. For du vet jo min forskjellighet fra N'Golo Kanté. Så jeg valgte Kanté, så klart. Jeg tenkte at den kom til å bli for obvious, så derfor tusjer jeg ikke å ta den. Ja, men altså, jeg trodde helt ærlig at du var så tøff og mindfucket til å faktisk ta den også. Så jeg tenkte at du... Altså, jeg bare visste ikke om jeg hadde så syk følelse på at du skulle velge Kanté. Men ok, den er fin. Enda ikke noen treff. Nei. Men jeg vet nå i hvert fall noenlunde den neste nasjonen du har gått for. Så nå blir det jo spennende å se forsvarsfireren pluss keeperen til hva både Markus og jeg har valgt ut. Så da kommer vi tilbake om få strakser. Ok, Markus. Til nå så har ingen truffet. Så jeg vil jo si well played, egentlig, rett og slett. Ja, eller dårlig. Kjenner man på hvem du spør da? Kommer man på veldig hvem du spør, men jeg tar det som egentlig veldig, veldig bra jobb for begge sider her. Men nå er det uansett fem spillere til som skal i anmarsj. Og det er forsvarsfireren vår, og det er keeperen vår. Yep. Så nå vil jeg at du skal holde fram dine forslag på hvem du tror jeg har valgt ut, så skal jeg gledelig fortelle det. Yes. Dette er mine utvalgte. Ok. Jeg begynner fra venstrebekken. Min venstrebekk, Markus, og min siste nasjonalitet, det er De La Fons, og det er Benjamin Mendy på venstrebekk, etterfølt med Rafael Varane. Deretter, etterfølt med midtstoppermakker, Lore Koscielny, og så høyre bekk, der har vi Nelson Semedo, og så keeper, er ingen andre ringere enn, jeg tror ikke han riktig, Beno Costil. Ja. Det var interessant. To say the least. Johan? Hva skjer nå? Nei, jeg tippet riktig på din siste nasjonen din, for å si det sånn. Oh, hell no! Fikk en fin start når du leste opp spillene dine. Den første spilleren din tok jeg, Benjamin Mendy. Så var jeg inne på tanken med hverandre, men jeg endte opp med å ta Kimpembe. Sånn jeg antok at du kanskje så for deg at jeg ikke kom til å skrive opp han da. Deretter så trodde jeg kanskje du gikk for Tyskland. Var litt usikker på om du hadde din spilleren her, men jeg skrev i hvert fall opp Jerome Boateng. Og så tok jeg den siste backen din også, Nelson Semedo. Mm. Er det to? Ja, begge backene dine. Nei! Men på keeper så trodde jeg du fortsatt med Portugal, så jeg skrev opp Patricio der. Ja, riktig, riktig. Nei, fast på to backer. Ok. Backene dine. Ok, bort med deg Semedo, og bort med deg Benjamin. Så da foreslår jeg kanskje at du tar din dårligste franske keeperen på venstreback, og dårligste portugisiske keeperen på, nei vent, fransk på venstreback, og så portugisisk på høyreback igjen. Nei, skal vi se. Jeg må bare først sjekke at jeg har... Ja, det var det da. Ja, du får nå bare... Ja, på forveien så tok jeg de dårligste europeiske keeperne mine, på reservene mine. Ja. Og det er en kroater som heter Marko Dimitrovic, han sitter firebeta. Ja, dritt over spiller. Ja. Også Robin Olsson for Sverige liksom, for jeg er ikke en så slakka klubb akkurat som er sånn dem. Nei, nei, ja, for det er det jeg har fra Europa da, og keeper. Ja, ja, når jeg tenker meg om, så trenger du ikke å ha fra akkurat Frankrike og Portugal for så vidt. Nei. Så det... Greit da! Men backene er jo kanskje, altså selvfølgelig, det er jo to spillere du mister, men backene føler jeg fortsatt ikke er den verste å miste, sånn sett, men... Nei, altså... Likevel, jeg bruker mye backspillmøter da, i gameplay.
Så for meg så er det et veldig sterkt, stort skjære sjøen, rett og slett, men ok. Ok, to keepere inn på bekkeplassene. Det blir jo spennende å se hvordan de kompenserer. Det er jo veldig downgrade i fart her, det kan man i hvert fall si. Men en stor upgrade i høyde, det er jo godt på defensive dødballer. Ja. Ok, Markus, du bokstavtalt så skjøyte du to nakkeskudd på nakken min nå, og jeg har to spillere svekket. Yep. Og rett før jeg skulle velge ut mine spillere, så visste jeg at det var Frankrike, Argentina og Brasil som var de tre valgte nasjonene, så hadde jeg én nasjon til du kunne spille på. Mm-hmm. Og den formasjonen jeg tror du har spilt rundt på, det er Tyskland, og mine utvalgte spillere, ja, det er ja. Dem her. Ikke si noe, ja. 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 Sånn greit. Skal du få lov til å gjette. Ok, vi starter på fra venstrebacken da. Mm. Og som du vet der, så er det jo Brasil på venstre sida, så du visste jo at jeg kom til å kjøre søramerikansk i hvert fall. Mm. Og jeg har valgt å kjøre videre på Brasil. Og der har du tre ganske solide venstrebacker. Så jeg føler at hvis du treffer her, så blir jeg litt salty. Men jeg har i hvert fall valgt å gå for det minst obviouse, og det er Felipe Luiz. Deretter så kjører jeg også Brasil på midtstopperen ved siden av Luiz, og det er da Marquinhos. Så da har jeg fortsatt én nasjon igjen, og den nasjonen jeg da velger å kjøre er jo da videre på Europa, men det er da også Spania. Og der kjører jeg da Carvajal på høyrebacken, jeg kjører da Ramos på midtstopper, og så kjører jeg min kjære David De Gea i mål. Så det er laget mitt. Ok. Jeg fikk i hvert fall et treff, det var deilig. Ok, du fikk et treff. Jeg fikk et treff, og det sto jo mellom, altså VB-en, det var jo det jeg kanskje var mest sikker på jeg skulle treffe på. Og jeg valgte jo Alexandre på venstrebekken. Ja, ok. Så det var feil, men jeg fikk riktig på Marquinhosen, heldigvis. Okay. Så han skal du få lov til å fjerne med den dårligste antatte søramerikanske keeperen du har på laget ditt. Ja, jeg kjører en Brasil-keeper, tror jeg. Ja, det er fair, den. Så videre så tok jeg Tyskland, som jeg nevnte i introduksjonen min. Så tok jeg Boateng, og så etterført med Manuel Neuer, og så høyrebekken tok jeg Dibril Siribe. Mm-hmm. Det er ikke. Så daven, ass, at jeg ikke tenkte på det. Altså, klart skal jeg tenke på det. Ah, ok. Ja, så det var hit. Begge fikk i hvert fall hit, så det var jo litt bra for så vidt. Nå er jo bare spørsmålet, for så jeg har to spisser, og jeg skal møte en dårlig midtstopper, så det er jeg fornøyd. Men du har likevel på en måte litt mer vidde spillere som skal møte bekkene mine. Mm-hmm. Så jeg føler at vi på en måte kompenserer hverandre litt der, skjønner du hva jeg mener? Ja, absolutt. Ja, absolutt. Ok, så, da er vi. Så det er informasjonen at du kjører Cazio på midtstopperen. Okay. 72 rate av Brasil-keeper. Fjell, den er fjell. Hvor er han? Han er 1,95. Ok, håper han er balletregg. Ja, nei, han har hurtighet 42 da. Så, okay. Jeg vet ikke. Men likevel da, Sergio Ramos og David De Gea, ei. Ja. Den blir utfordrende. Men ok. Alt i alt så vil jeg si at om jeg først skulle miste to spillere, eller spillere generelt, så er det glad å ha bekkene mine. Likevel så er jeg veldig avhengig av å spille med bekker når jeg spiller, så jeg tror jeg kommer til å bli litt ødelagt i sånn gameplay-messig. Markus har kun mistet midtstopperen sin, så jeg vet liksom ikke helt hvor mye det kommer til å koste han. Men uansett, alt i alt, det ble totalt tre treff. To på Markus, så vel done Markus, og så ett på meg. Så yes. Nå skal vi opp i anmarsj her. Nå skal vi sjekke hvem som mister sitt ikon. Enten så mister jeg El Matador, Luis Hernandez, eller så mister Markus sin kjære Thierry Henry. Nå skal Markus og jeg møte hverandre i en kamp. Så nå, Markus, ønsker jeg deg all lykke og heder. Hva er den beste vinner? Ja, nei, lykke til deg. Thanks. Ok, en liten fun fact. Markus, jeg har aldri spilt på hverandre før. Så det er litt ekstra intriger her, det skal jeg ærlig med. Så det her blir spennende. Markus, all lykke og ære. Jo, nei, lykke skal du ha, men ikke noe ære. Det skal jeg ta. Vi er i gang. Oi. Bra.
Oi, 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 oi. Merket at Olsen ikke var helt sånn smooth på ballen der, altså. Nei, det kan man drikke seg. Oi, kunne det vært en hands vi kunne sett på VAR, eller? Kom igjen, nei. En gang til, en gang til, en gang til! Ah, David De Gea! Nei. Nei. Ah, herre. Ok. Ah, Dimitrovic er så sterk, vet du. Ja, nei, Henri var litt kjeks der, vil jeg påstå. Nei! Henri, sikkert, i mål. Det der skal være keepermat. Ja, det er greiene bekken min, altså. Helsikker, altså. Ja, jeg merker at det du sa med at du er vant med å spille med backhanden med oss. Det er mye som går opp til neste. Åh, det er kjempe mye ball, ass. Ramos. Jævla særlig, Ramos. Kom da, nå har vi. Åh, ja da, nei! Ja! Ja da, de må være det! Åh, så riktig! Hvordan skal vi ikke plukke opp den i returen? Åh, give me some love, Timo! Åh, scheisse. Da er vi like langt, da. Like langt, like langt. Lottar, slutt. Jeg er så glad for det, Adonis. Oh my god. Nei, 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 nei. Ikke rett for bussen her nå. Ikke rett for bussen. Ok, jeg synes du har litt bedre kamp første gang enn det jeg har. Jeg har vært litt heldig på en måte. Men det er gjenspilt, det er nerver, det er intensivt, det er spennende. Det er veldig stillingskrig, føler jeg. Ja, ja, det er den synet jeg. Ja, nei, vi får se hva andre gangen bringer. Åh, igjen, hvorfor gjør jeg det der? Jeg må slutte, altså det er sånn reaksjon, vet du. Nei, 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 hvor vi trekker andre seg bakover der? Nei, slutt. Fekir! Fekir! Wow! For et langskudd. Men da spiller langball på venstrebekken, så får Orenus nyligste touch. Hæ? Jeg må slutte, altså. Jeg er så jævla vant til å spille på det gamle etter vanlig. Ok, vi må bare opp igjen, altså. Come on! Yes! Thierry! Nå skal du få beholdes i klubben også, hvis du fortsetter i jobben her. Farske, ass. Gi deg mulighetene. Ja da! Det var jo totalt unødvendig. Jeg tror det er for sent ute, ass. Jeg tror det er for sent ute. Det er fortsatt... Det er ikke tapt, ass. Ah, nei, sitten! Diego! Jeg må innrømme at det er kampen her, jeg måtte ha tvingt ut hver minste lille dråpe av det jeg har innenbords av FIFA. Ja. Nei, good game, bro. Good game. Jeg har bra spilt. Det var så trist om å miste Saint Andreas. Nei, da er det så enkelt og greit at jeg må gå hjem på troppen min nå, aktiv i laget mitt, og så må jeg diskarde faktisk min beste spiller, som er det mest viktigste laget mitt, så... El Matador, null coins, få tilbake, ha det bra. Ok, folkens, vi takker Markus for at han er med og stiller opp på videoen her. Om denne ikke har sett Markus sin videoer, eller funnet hvem han er, så jeg råder deg sterkt til å se på videoen hans. Kjempebra FIFA-innhold, mye bra serier, og en ordentlig knakende skokar, og det er jo egentlig ikke at han er på Trøndelag og Trondheim, så sjekk ut Markus, og så legg igjen gjerne en like for denne videoen her, lagbyggelig veldig, det pleier jo å være ganske
interessant å ha på kanalen, så om du har lyst på mer lavbrugler, så bare legg en like, for det skal vi klare å fikse i fremtiden, på en måte. Og sjekk ut også Markus kanal, vi har også lavbrugler på hans kanal, så hva mer skal vi si, Markus? Jo nei, takk for at jeg fikk være med, det var en ære. Ja, så du får beholde den franske croissanten din og Thierry Henry'en din, så skal i hvert fall jeg prøve å lage meg noen taco for å minnes om Luis Hernandez. Så, hva sier vi? Vel, vi sier shalabais. Hei, shalabais.